Så bare sånn helt til slutt så er det to ting jeg vil gjøre. Jeg håper ikke min bedre halvdel ser den videoen her, for å si det sånn. Først og fremst så fant jeg en sånn ding som jeg ikke helt vet hvorfor vi har det. Jeg er ikke helt sikker på om jeg kommer til å savne den når jeg kaster den heller. Men det er en slags kikkert, tror jeg. Så jeg tenkte jeg skulle ta den på meg og se hva som skjer. Tar vi av oss brillene. Nå er vi blinde, så jeg ser ikke kamera, men det er greit. Så tar vi på oss denne her kikkertingen her. Hva er poenget med det her? Jeg ser jo ikke en dritt. Skal man skru på noe foran her? Ok, jeg ser ikke en dritt. Det er bare svart inni her. Hjelp! Og hva er poenget med det her egentlig? Jeg skjønner ikke, hva er det som er vitsen med en kikkert som du ikke ser noen ting gjennom da? Er det noen som vet hva det her er? For jeg vet ikke. Jeg har ikke noe lyst til å spørre min bedre halvdel heller, fordi da husker han at han eier den, og jeg har ikke lyst til å kaste den, så jeg har ikke noe lyst til å minne han på at han eier den her. Det står sånn advarsel på den, og da blir jeg litt sånn halvveis nervøs. Det står, operation is subject to the following two conditions. Og for de av dere som ikke kan engelsk, det betyr at du kan bruke den her på to betingelser. En av de betingelsene er, this device may not cause harmful interference. Hva betyr det? Er det liksom laserskyen eller noe sånt? Hvis det hadde vært laserskyen, så hadde man jo sett noe gjennom den, ikke sant? Det er fryktelig mye man kan skru på her, men jeg skjønner fortsatt ikke hva det her er for noe. Ups. Jeg tror kanskje jeg ødela den. Det var et rest. Det var skikkelig leit. Nå ble jeg ordentlig lei meg, for å si det sånn. Jeg tror vi bare kaster den delen her sånn bort. Så later det som man ikke husker. Åh, det er batterier inn! Det skal være batterier inn, men jeg vet fortsatt ikke hva det her er for noe. Hvis det er noen som skjønner hva det er, så gi beskjed. Du kan få den. Den andre tingen som jeg hadde veldig lyst til å gjøre på video nå veldig lenge, og som jeg er sikker på at jeg kommer til helvete for, er å ta litt Hollywater på meg og se om det etser ned til beina. Ja, det er litt sånn trist at jeg er alvorlig redd for at det kommer til å skje. Vi prøver. Tror det er et eller annet med at hvis jeg rører det vannet her, så er det ikke Hollywater mer da. Det føler jeg er et tap. For jeg mener Hollywater, det trenger vi jo til, det er jo ofte vi bruker det her, føler jeg. Vi har brukt cirka ingen ganger til nå. Så hvis ikke det her fortsetter å være Hollywater, så går vi jo glipp av noe viktig. Det morsomste med den greia her da, er at den har ikke en sånn, du skrur ikke av korken, den har en sånn der som du sprayer, ikke sant? Kaster på hun som er besatt av djevelen. Først vi dropper å gjøre det på meg sånn i tilfelle det etser vekk ansiktet mitt. Sånn. Det er en eller annen sånn bankelyd utenfor. Klokken er 5, så jeg begynner å lure på om noen dreper noen der ute. I så fall så håper jeg det ikke er noen jeg liker. Hører dere den banklyden? Skal vi sjekke hva det er? Kanskje det er Satan, fordi jeg sitter her og kødder med hellig vann. Hva tror du, Chester? Er det Satan? Det som er morsomt da, er at hvis jeg åpner persiennen, så ser jeg jo ikke en dritt, fordi det er lyst her inne og mørkt der ute, så vi driter i det. Vi håper at det ikke er noen vi liker som blir drept, og så tar vi og ser hva som skjer når jeg rører ved det og heller vannet her. Så da åpner vi den, og jeg sier bare takk for alt sånn i tilfelle jeg etser bort. Vil du ha litt heller vann? Nei? Ikke heller. Skjer det noe med hunder hvis man gir dem heller vann? Er det sånn at de blir sånn oh holy creature et eller annet? Nei? Det var synd. Så da dypper vi lillefingeren ned i hele vann. Det skjedde ikke en dritt. Jeg lurer på hva som skjer hvis jeg drikker den greien her. Blir jeg kristen da? Vi prøver. Ja, nå tror jeg på Gud. Det smaker jo bare som vanlig vann. Men nå tror jeg på Gud. Nå er jeg kristen. Skål. Jeg skal gifte meg i katolsk kirke om 7 måneder. Jeg er sikker på at jeg kommer til å eksplodere i det jeg entrer den kirka. Hvis ikke så kommer han, vi må på sånn kurs, ikke sant, for å bevise at vi er heldige eller noe, jeg vet hva faen vi skal på disse kursene, ja, men vi skal på kurs i hvert fall, og jeg er oppbevist om at jeg sikkert kommer til å bare etse bort på de kursene. Drakk du litt hellig vann nå, det er ikke bra. Er du en heldig hund da? Jeg tror ikke jeg kan være moren din om du er en heldig hund. Nei. Han ser på meg som jeg er gal. Hvem kan klandre ham for det, liksom? Liker du hellig vann? Jeg føler meg ikke noe annerledes. Jeg så en film her om dagen som heter The Devil Inside. De av dere som følger meg vet at jeg så den filmen. Og at det var 8-åringer der. Og de sa liksom at hvis du ikke er døpt, så kommer du til helvete, og da er jo jeg screwed, for jeg er jo ikke døpt.
Så jeg tenkte vi bare tar en sånn rask seremoni her nå. Det er sikkert jævlig mange som blir skikkelig fornærmet over at jeg gjør det her. Til de så beklager jeg det. Nei, jeg beklager ikke det. Vi kan lade sånn. Tar vi sånn noe holy water and spirit and hell eller noe sånt? Jeg vet ikke hva de sier under dåp, ja. Men nå kan vi i hvert fall late som jeg er døpt, så nå kommer jeg ikke til helvete. Det er veldig greit å vite. Jeg tror forresten at når du gifter deg med en katolikk, så er det på en måte sikret en billett i himmelen. Jeg håper det er sånn. Vet du hva? Jeg hører jo fortsatt sånn der banging, hva heter det på norsk? Sånn lyd. Utenfor, jeg håper ikke det er bilen min, for da blir jeg skikkelig sur. Men så stjeler en bil klokken 5 om morgenen, liksom. Det er jo ingen som gjør det. Nei, men vi kan i hvert fall konkludere med at helligvann ikke er så farlig som det jeg trodde. Jeg tror sikkert at det helligvannet her nå er omsnudd til satanvann, bare fordi jeg tok det. Sorry! Men da er det jo bra vi har en flaske til, ikke sant? Ha! Og så har vi en sånn Jesus-figur. Nei, vent, det her er jo ikke Jesus. Det her er paven. Under den tiden han var homo. Kan jeg si det uten å liksom... Nei, jeg tror ikke jeg kan si det. Men vi sa det jo. Det er ingen som har drept meg enda, så da tror jeg det er greit. Men vi har i hvert fall en sånn figur med noen sånn greie på seg. Og tullingen her, jeg vet ikke hvem det her er, men... Ja. Da har vi i hvert fall 2 flasker med helligvann. Da er vi sikra siden jeg ødela den ene flaska. Yay! En ting som jeg synes er jævlig hysterisk, og det her har ingenting med saken å gjøre, men vi nevner det bare sånn fordi jeg føler for det. I en blogg da, så jeg at det var en som brukte en sånn rosary som smykke. Hun brukte liksom det som kjede, og så trodde hun hadde kjøpt liksom et fint kjede med et kors på. Nei. Nå får jeg jo ikke det her av da, jeg tror kanskje det er Satan som prøver å drepe meg. Uansett, poenget er at dette her er jo ikke et smykke, ikke sant? Hvis du ikke vet hva det her er, så er du jo faen meg helt gjerne død. Fordi de som ikke vet hva det her er, dette her er en rosary som katolikkene bruker i kirken. Hva de bruker den til vet jeg ikke, jeg bryr meg ikke heller, men det er ikke et smykke, du skal ikke bruke det rundt halsen som et kors. Men hun som hadde den bloggen er jo helt gjerne død, så det var jo ikke så overraskende at hun trodde det her var et smykke, for å si det sånn. Jeg vet ikke, jeg skal begynne å gå rundt med det her. Jeg hadde lyst til å si Allah mens jeg gjorde sånn, det ble jo litt feil. Så kanskje det ble litt mye sånn blasfemi i en video. Jeg tror blasfemi er når du krenker Gud. Ellers er det når du har 2 koner, jeg husker ikke. Men uansett så føler jeg at det ble litt sånn mye av det gode. Jeg er så jævlig glad for at min bedre halvdel ikke snakker norsk. Så da tar vi på oss brillene litt nøyere, og så går vi og legger oss, tenker jeg. For denne videoen her ble jo helt dust. Just my room! Hey! What you doing over there, Sully? Hi! What's up? What's up? Hi, baby. Are you a cutie pie? Yes, you are. No? Skål da, dere! Og god helg, eller god uke, eller god jul, eller godt nytt, eller god påske, eller jeg vet ikke når jeg laster opp den her, men god et eller annet i hvert fall. Ha det!